trykke deg på start. Men så REC. Ja, da er du... Da. Da tar den opp. Er du helt sikker på det? Hæ? Recording. Okay. Jep. Recording betyr det tar jeg. My name is Anthony Taylor. And welcome to this match. Okay, de har betalt dommeren. Fint å vite. De har betalt dommeren, ja. Lyre, jeg kommer med. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen!
Selv opp, og så går vi bra ut i anfall! Hekke! Hei, kom dere høyre oss! Kom dere høyre oss! Blir du slast da? En i lufta, en innbann! Kom dere, Erik! Hei, hei, kom! Følg opp! Brante!
Det er en klassiker, det. Klager litt på dommeren. Vroom! Vroom! Well done, babe. Felix, tar det løpet nå, Ludvig! Vi fortsetter, de står ut.
Nå forsvarer den da. Hvis det blir mål nå. Anke! Bra, Anke. Ikke den hensyn, dommer. Erik!
Hold deg på siden, du Oskar! Hold deg på siden din! Svinge derfra. Det prater seg litt, så vi får det opp!
Det er 0-0 så lenge. Ja, ja. Hvis det ikke er corner. Syke om dette. Slipp inn for innlegg. Klikker. Nå kan du ta resten. Ikke zoom en dritt, bare styr den. Jeg kjører den, det er 10 minutter du bruser. Ok, da tar du hele andre. Nei, jeg tar det. Nei, du tar hele andre. Jeg tar hele andre. Gjør det om det ene. Gjør det om det ene. Gjør det om det ene. Jeg tar resten. Helt! Er det...
Bra, Hermie! Fy faen, jeg blir mad. Alle føtter! Franke! Nå ser jeg på kampen. Hva er dette for noen tactics? Er det sånn som vi har, eller? Det er glitch. Vi har pakke, vi også. Det er en rar type pakking. Rar type pakking. Kanskje fordi dommeren ikke ser. Se Theo! Se Theo! Skal vi stoppe når det er pause? Ja, bare. Lukke den, eller stoppe? Eller stoppe, så lukker den. Ja. Stopper, hva er vår? Nice. Shit. Ja, ja, han ser han. Hva er det som er tips? Men hva er tips? Alt for dårlig første press. Første forslag. De tar bare en skuddfylte. Litt råere. Yeah, that's her.
Hva? Kina sin sønn. Det er greit, man får bedre syn her. Det er bedre å filme en iPhone-kamera. Men boys, følg denne! Får vi gas da, Isak? Ja, rop da. Kom igjen! Hva faen er det for noe? Er vi nøye nå, gutta? Hvem er corneren skal sitte? Boys, du skal vekk! Kom om! Etter! Counterattack. Har du en liten veldig mer i balansen her, dere?